så riktig. Jeg skal sminke meg som det jeg gjorde når jeg var 14 år gammel. Og jeg er egentlig veldig glad for at jeg sminket meg på den måten. Fordi når jeg ser tilbake på hvordan ungdom sminker seg nå, så er det liksom sånn jeg sminker meg nå. So that's pretty sick. Så jeg er veldig glad for at jeg har hatt den tiden hvor jeg kan tenke tilbake og bare se bare what the hell was that? Jeg sleit veldig med å finne gamle bilder, for jeg klarte å slette de fra Mac'en, og jeg har alle bildene mine på en CD-plate, men Mac'en min har ikke CD-rom, så fuck det. Så jeg får ikke overført de bildene, men jeg fant det her. Ja, det er ikke så veldig bra bilde, men dere ser sånn litt hva greia her var da. Jeg er veldig glad i sølv, for å si sånn. Dette er den eneste type sminkevideo jeg kommer til å lage. Jeg kommer aldri til å lage noen sminkevideoer for dere, fordi jeg føler meg ikke komfortabel med dere. Jeg kan føle meg komfortabel med det, men jeg gidder ikke gjøre det. Så let's go! Første greie var jo det at jeg skulle være så mørk som mulig da, og det å blende ut utover halsen, det var ingenting jeg gjorde. Så da tar vi en feilbestilt elf foundation her, som jeg tenkte jeg skulle bruke. Og så bruker vi en flat foundation kost. Jeg pleide å bruke enten det eller fingrene mine, men jeg gidder ikke drive og søle dritt med fingrene nå, så da tenker jeg at vi bare kjører på med dette her. Primer, vet jeg ikke hva det var, det hadde jeg ikke peiling på hva det var for noe. Men det var bare å påføre uten... Faen altså, den er ikke mørk nok. Det er en sånn som gjør foundation mørkere, og det trenger vi jo nå for å si det sånn da. Så da tenker jeg at vi bare blander litt oppå her. Mye foundation brukte jeg da. Den her er jo jævla mørk også da, men... Oi, oi, oi. Der vet, får vi litt mer av den fargen det skal være. Jeg kunne jo ikke sminke meg da, for å si det sånn. Når er det jeg begynte å sminke meg? Jeg begynte å sminke meg lett, tror jeg, med mascara i 7. klasse. Så begynte det vel ordentlig i 8. klasse. Fordi i 9. så ble jeg emo. Og da sminket meg jo veldig lite. Det eneste jeg sminket meg når jeg var emo. Nei, fuck, nå blender jeg da. Jeg må bare gjøre det litt, for dette var litt ekkelt å se det uten. Det var vel sånn rundt, jo, 8. klasse da, som jeg var verst. Og da greia var at jeg sminket meg, altså, contour og sånn, det er jo egentlig ganske nytt. Eller det har kanskje vært en stund, men det var liksom ikke noe som norsk ungdom gjorde nå, når jeg gikk på ungdomsskolen. Når jeg var ung, det høres, herregud, så er det sånn at man driter meg, Trine, hva faen. Men ja, jeg gikk sånn, så we have to live with it. Men ingen av oss contouret noe som helst av vennene mine, og jeg så ikke den eneste jente som gjorde det heller. Jeg bare påførte masse foundation og pudder. Så jeg var jo egentlig helt flat i trynet, men det eneste, altså greia var jo at grunnen til at jeg sminket meg, eller hadde så sinnssykt mye sminke, det var fordi at jeg sleit jo jævlig mye med kviser. Og jeg ville egentlig bare fjerne de liksom, jeg ville ikke vise de. Men jeg gjorde det jo på veldig feil måte da, og jeg fikk jo mye mer kviser fordi jeg også brukte så jævlig mye foundation. Uffa meg. Halsen var hvit, ja. Herlig! Jeg bare tenker stakkars ungdom nå for tiden som ikke går gjennom den fasen her. Det var forferdelig. Bronzer trodde jeg var all over face make-up, men det var det jo ikke da. For å si det sånn, det er jo, dere vet jo hva bronzer er. Det er jævlig kjipt at dere vet liksom alt det her når dere er så unge, mange av dere. Men det var ikke noe, bare, jeg brukte det som pudder over hele trinnet. Æsj, det her, åh. For du sliter med å få vekk det her. Jeg trodde at kjennetegnet mitt på ungdomsskolen var det jævla oppurte bryna mine. Nå har jeg ikke et så jævlig godt bilde av hvordan de så ut, men de var, jeg skal prøve å få det til, så dere ser. Nå kommer jeg til å bruke en kost da, det gjorde jeg ikke. Før så brukte jeg en penn til å forme med, men det har jeg ikke. Jeg vet ikke hva slags produkter jeg skal bruke. Herregud, håret klistrer her, altså. Jeg tror faktisk ikke jeg brukte noe mer på huden enn det jeg har nå. Og så hadde jeg veldig markerte bryn, men nå har jeg ganske tjukke bryn, eller jeg hadde ikke tjukke bryn, men i forhold til hva jeg hadde, så hadde jeg ganske tjukke bryn. Men nå var det liksom, det var så rett som mulig. Herregud, jeg suger til det her nå. Og så var det ned sånn. Der, vet du, har vi fjortisbryna. Jesus. Herlig det. Jeg skjønner ikke at jeg fikk meg kjæreste på den tiden. Og jeg sier ikke liksom at sånn her er stygt, og sånn her skal du ikke sminke deg og sånn. Det er ikke det. Men, oi, det ble for rundt, ja. Jeg er så helt klist i trynet. Men det var liksom sånn jeg sminket meg, da. Og det, ja. Det, ja. Ish. Ja, da er bryna på plass. Deilig, deilig. Ok, hva mer har vi? Jo, vi har den kjente øyneskyggen min da. Jeg har funnet frem en boks her av veldig mye sminke som jeg hadde på den tida. Og den her er et palett jeg brukte jævlig mye Smoky fra Hennes & Mauritz. Den var jeg jævlig fornøyd med da, for å si det sånn. Jeg er glad i sølv enda, men jeg overbruker det ikke sånn som jeg gjorde da. Men da fylte jeg der, ja. Oi, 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 nå kjenner jeg meg igjen her. Jeg fylte hele lokket. Ja, gjerne litt over og dritig. Jeg hadde ikke hørt om yttre V eller crease eller noe som helst. Her var hele øyelokket grått. Jeg brukte sjeldent eyeliner da, fordi at jeg ikke klarte å sette det på. Jeg klarte ikke å sette på noen sminke heller, så jeg skjønner ikke helt at jeg ikke bare dreit i hele looken her. Det er så sykt å se, for jeg kjenner meg så jævlig igjen. Ja! Går det å få det litt mer knasj, eller?
Moder jord vil ikke la meg gjøre det, det skjønner jeg, for det var jo helt jævlig. Der vet du, herlig, pen og fin, ja. Hva mer var det jeg gjorde da? Mascara da, kanskje. Mascara hadde jeg jævlig mye av. Det er jo en ganske kjent frase for veldig mange fjortiser. At man hadde dritmye mascara, lys, øyenskygge. Men jeg hadde det bare oppå da, jeg hadde ikke bry meg ved å ha øyenskygge både opp og nede. Jævlig litt mascara, flekker på øyelokket litt sånn. Der, ja. Der, vet du. Ja da. Masse. Å, herregud. Jeg var heldigvis ikke en av de jentene som hadde foundation på leppene, for det var også en greie man hadde foundation på leppene. Lys foundation. Jeg var heldigvis ikke så langt ut på stupet at jeg gjorde det. Takk Gud. Men jeg hadde leppestift. Snakk om å få det på leppene er jo ikke så viktig da. Miranda Sings. Der, vet. Camilla. Så yes, jeg vet ikke om vi skal gå all in med hår også. Jeg tror jeg driter i det, ja. Nei, men jeg tenker at jeg driter i å gå all in med tupering av hår. Det var jo jævlig høyt da, for å si det sånn. Og så var det jo også platinablont, eller det var tissegult, kanskje man kan kalle det. Jesus Christ, de bryna der, jeg ser som en klovn. Men det var sånn de sminket meg, kjempedeilig. Jeg hadde ikke contour, ingenting, så jeg var helt flat, så ja. Deilig! Jeg håper virkelig at dere likte videoen. Hvis dere gjorde det, husk å gi en tommel opp. Nå skal jeg gå og vaske av meg den dritten her. Og så snakkes vi i neste video. Ha det!